takk for at jeg har blitt invitert til denne viktige dagen. Jeg tenker at det dere bidrar med å ha sånne fagdager som dette, det jo å øke kunnskap. Og det å øke kunnskap jo noe av det vi vet med på å gi bedre mestring, ha mulighet til å leve bedre liv. Når dette som har skjedd, så dette med økt kunnskap kjempeviktig på forskjellige områder. Så det gjør dere med denne dagen, så det tenker jeg vil gi dere ros for. Og så vil jeg også gi ros for de veldig fine nettsidene som har vært nevnt. Hjemmesiden til Gynkreftforeningen veldig, veldig fin. Og jeg bruker den aktivt selv og formidler informasjon fra den og om den til mine pasienter. Den medlemsundersøkelsen som dere også har gjort, den synes jeg også, som i andre sammenhenger når jeg snakker, veldig fin å ha i bakhodet. De tallene ikke kjekke, men de likevel veldig viktige å ha i bakhodet, og de også veldig vesentlige i forhold til mitt evne. Det at så mange som 40% må ut av arbeid, eller ikke klarer å stå i arbeid, det en viktig ting som gjør mye med noe av det som man kanskje ikke helt kommer på har med seksuell helse, ja, men kanskje vi kan touche litt borte det likevel. Dette med fatigue jo for veldig mange ulike diagnoser, veldig vesentlig for livskvalitet, og med den store prosenten også for gynkreftpasienter, så det helt klart stor påvirkning på dette emnet her, som vi skal komme inn på, men bare som en innledning. Ja. Vi kreftomsorgland. Jeg har tillatt meg å legge til, i programmet så står det bare seksuell helse, men jeg har tillatt meg å legge til rehabilitering, fordi det jo mye det handler om. Det seineffekter som både kommer av behandlingen og som dukker opp senere, og det i denne rehabiliteringsfasen en skal prøve å leve dette livet med best mulig livskvalitet. Så jeg la til rehabilitering. Og så det jo dette spørsmålet da, hvordan få best mulig seksuell helse etter behandling. Hvis jeg nå sto her og hadde et sinnssykt godt svar med mange linjer under, så hadde jeg kanskje bommet litt. Og jeg tenker det i hvert fall min personlige innledning til dette, at det å være ydmyk i forhold til virkelig de store plagene veldig mange opplever, så det ikke sånn at jeg kommer til å komme med noen veldig klare svar, men likevel noe som kan være noe for noen. Det jo alltid sånn. Alt ikke for alle, men noe kan være for noen. At man kan plukke med seg noe som kanskje kan være litt nye perspektiv og ta med seg. Så det nå i hvert fall litt mitt mål, og ikke å gi endelige svar. Men kreftomsorg Rogaland, her vi, sier bare bittelitt, siden jeg ikke har så mye tid, så skal jeg ikke bruke så mye tid på det. Men vi jo et kompetansesenter for kreftpasienter og pårørende også. Vi har veldig mange pårørende samtaler, så det virkelig en god blanding av det. Vi et psykosocialt team med 10 ansatte, og i morgen faktisk så det 17 år siden vi ble etablert. Så det må vi vel prøve å markere bittelitt. Vi har 3 kontor i Haugesund, og her i Stavanger, og på Bryne. Og jeg sitter på Bryne, har jobbet i Stavanger før, men nå på Bryne. Nå har vi lett å lage en ny QR-kode, så jeg måtte ha med den akkurat i dag. Vi ikke har hatt det før. Og dette mine kolleger, sånn spredt i fylket. Ja, kan kanskje nevne, hvis ikke dere ser det så veldig godt, sykepleier, sosionom, kreftsykepleiere, familieterapeuter, sorgterapeut, ny palliativ sykepleier har vi fått, Lene, stråleterapeut og seksolog. Og tilsammen så hoppet jeg litt fort. Nei, det var han. Tilsammen så har jo vi da ulike tjenester, for mange kan nok lure på hva det kreftomsorg Rogaland kan tilby. Vi tenker at vår kompetanse, det kan være med å bidra til din rehabilitering. Vi et supplerende tilbud til alle andre gode tilbud, og det virkelig kreft nok for alle, sånn at det å samhandle med alle viktige instanser, enten det sykehus eller det ulike rehabiliteringssenter, pasientforeningene, kreftforeningen, alle, uten å nevne noen, glemmer noen, så det noe med å samhandle godt med alle som på banen.
Jeg tenker vi ganske heldige her i Rogaland, som har mange viktige bidragsytere som jobber godt i samme retning. Verdesenter og pusterommet glemte jeg, det må jeg bare si også. Ja. Men våre tjenester da, det er jo på det faglige feltet. For vi tenker jo at en har godt av og glede av å fortjene og å få gode tjenester også når en er ferdig i selve behandlingsapparatet. Og det er jo der mange kan oppleve etter de er ferdige med behandling, at en står litt sånn alene på bar bakke. Hvem er der for meg nå? Og vi kan absolutt være der for folk som også er i behandling, og vi ser nok kanskje en trend til at det er en del som tar kontakt også mens de er i behandling, som kan fortelle meg at effektiviteten kanskje i behandlingsapparatet gjør at det er behov for også en annen psykosocial og mer psykologisk støtte, og faktisk mens en er i behandling. Det var en pasient som sa til meg forrige uke at kreftbehandlingen er mangelfull hvis han ikke får med seg det psykosociale feltet godt nok. Og jeg vet at jeg har veldig mange flinke kolleger på sykehuset, men jeg tror kapasiteten gjør at det er et stort behov for noe utenom og etterpå. Så det vi kan tilby er jo samtaler individuelt og par, unge. Hvis jeg nå prøver å se dette med de seksologiske brillene, siden det er det jeg skal snakke om, så er jo der ofte samtaler som kanskje ikke nødvendigvis det står noe som har med sex på i henvendelsen, men vi kommer jo veldig ofte inn på sånne type tema også, fordi vi kartlegger hele veien bredt. Altså vi jobber etter en helhetlig modell hos oss, som gjør at når vi kartlegger så er det like normalt å komme inn på dette feltet som alle andre. Så i en vanlig individuell eller parsamtale så kan en touche bort i tematikken som jeg snakker om nå, selv om ikke det er det som er bestillingen. Men det er jo det gjerne mange opplever, at det blir ikke spurt om, sånn at en må på en måte bringe det litt til torgs. Foreldreveiledning, familiesamtaler, vi har en rettighetstjeneste, sosionom, som følger ganske tett opp. Mange kan synes at det er ganske slitsomt bare å fylle ut et skjema. Alle rettighetene som finnes, få oversikt over det. Der har verdesenteret gode jurister som hjelper til på drop-in-tilbud, og vi kan supplere hverandre med at vi kan bidra på andre måter med å følge tettere opp. Så det gjør Marie hos oss over ganske lang tid. Så har vi min rådgivningstjeneste for individuelt og for par. Vi har veiledning, undervisning, forskjellige varianter. Så har vi trening, kanskje nevne det litt spesifikt, siden Bettina har hatt sånn veldig, veldig fin presentasjon, tok opp masse interessant, spennende. Og det er jo mye forskning gjort på dette med trening, som vi var inne på i gruppe, og det å få kombinasjonen av trening og samtalegrupper og dette her, det tror jo jeg virkelig er en del av fremtiden, at det blir et sånt pakketilbud av både trening og samtale sammen etterpå. Og det jeg ser i våres treningstilbud, der vi har noen prosjekter gående, er jo at også det med seksualitet i form av seksuell helse, som absolutt ikke bare handler om sex, men at de temaene også litt lettere kommer frem i de samtalegruppene, det er naturlig å ta opp i en litt mindre gruppe hvordan en har det. Og en kanskje også ser da sammenhengen mellom at det å være fysisk aktiv, det gjør ganske godt for den seksuelle helsen, som vi også skal komme inn på. Så der er det egentlig mange gevinster å nå med det som en har funnet ut i den senere tid. Ja, så er det jo masse rehabiliteringstilbud, egentlig her lokalt, og så har vi snakket om disse nasjonale som også har, altså Montebello Center og andre har jo også kurs i forhold til samliv og seksualitet. Bare nevne det kort, for nå er det bare ett kurs i 2024, som går på seksualitet på Montebello-senteret. Og det skal være i januar, og der er det søknadsopptak i desember. Så hvis noen skulle være interessert i det, så kan man reise dit, alene eller som par. Ok. Eller med veninne, selvfølgelig, takk for at du sa det. Eller døtter eller sønner. Jeg har vært der selv i mange år, og det har vært mange fine grupperinger. Absolutt, takk. Ok. Så da er vi litt nærmere det med seksuell helse. Og da har jeg valgt å starte med dette. Sant? Det er både kompliserende, men så er det dette med at det også kan være berikende, som er på en måte ytterpunkten eller kompleksiteten. Da. Så forskningen viser jo at sykdom
generelt påvirker seksuell helse i mer og mindre grad, men kreft i særlig grad og noen diagnoser mer enn andre. Og der ser vi jo og vet vi jo fra deres målgruppe og pasientgruppe at der er det mange utfordringer. Så betyr ikke det at ikke andre diagnoser også har det, men spesifikt i forhold til kreftbehandling. Så er det da sånn at det kan være både kompliserende, og jeg synes det er kjempeviktig at man har en stor respekt og god tilnærming til det som er utfordrende, samtidig som i det rehabiliteringsperspektivet som jeg er veldig opptatt av, så ligger på en måte dette å se på hvordan kan det se ut nå. Altså sånn som det var før, ok, det er kanskje ikke der jeg er nå, kanskje har jeg ikke mulighet til å komme dit, men hvordan kan det se ut nå når premissen er endret? Og kan det være noe der en kan pakke ut og finne som berikende i denne nye situasjonen? For å egentlig bare liksom understreke betydningen, det er ikke så veldig viktig å ha så mye fokus på en strategi akkurat i denne sammenhengen, men noen av dere er kanskje kjent med at det finnes en nasjonal helsestrategi. Sant? Helsestrategier har vi på mange felt, og for min del så tenker jeg at helsestrategier betyr at noen viktige har tatt noe på alvor, og når vi har en nasjonal helsestrategi for seksuell helse, så betyr det at dette blir tatt på alvor. Den er skrevet og var ferdig i perioden 2017-2022, men har blitt tatt videre på veldig mange områder etterpå. Så det jobbes egentlig ganske mye nå med seksuell helse enn for en del år tilbake siden. Min fartstid er tilbake til 95 på Gyn-avdelingen på Radiumhospitalet, og jeg hadde nok kolleger da som var ganske åpne for å snakke om seksualitet, men det var ganske stilt, og det var på Gyn-avdelingen. Så jeg tenker den tiden som har gått fra da, det er veldig, veldig mye som har skjedd, og det er jo bra. Og jeg synes også at det å bruke begrepet seksuell helse er noe som har gjort det til en forskjell for oss, fordi at seksualitet kan være litt sånn vanskelig å komme i gang og snakke om. Men når det handler om seksuell helse, så skjønner vi kanskje at dette handler mer om helse mi. Ok, da er det noe annet. Og rommer på en måte noe mer da. Og det er det jeg synes noe av innledningen til strategien også viser oss, der det står vi har en seksuell helse også, som både er fysisk og psykisk. God seksuell helse er med på å holde oss friske og i trivsel. Og hvis noe både er fysisk og psykisk, så skjønner vi jo at det er viktig på mange plan. Og når noe kan være med på å gi oss både en litt friskhetsfølelse og også gi oss mulighet for trivsel, så er det i hvert fall viktig å snakke om. Så det er litt knyttneve, synes jeg, både at den strategien er laget og det som man inneholder av å ha et veldig, veldig helhetlig fokus. For jeg tror jo vi har fremdeles lett for å tenke at seksualitet og seksuell helse, det handler om sex. Og sånn er det jo ikke. Det er jo så enormt mye mer enn det. Så jeg tror bare med å utvide det perspektivet der, så har en på en måte kanskje kommet et godt stykke i forhold til det som er den første overskriften, altså hvordan får jeg god seksuell helse, ja, det får en ikke bare med å telle hvor mange ganger en har fått til et samleie. Det er virkelig, virkelig å utvide perspektivet som gjør at en kan nå dit da. Fordi det handler jo først og fremst om å være et menneske. En ganske dyktig mann, Graugård, og Hertoft og Møll også for så vidt, har skrevet mye, forsket mye, har noen R-er, de kaller for de seks R-ene, reproduksjon, relasjon, respekt, rehabilitering, rekreasjon og relaksjon i forhold til seksualitet. Altså disse grunnleggende viktige tingene som er med oss gjennom livet, og noen av disse R-ene blir jo spesifikt viktige i forhold til sykdom og rehabilitering. Og det at seksuell helse også er tatt med inn i rehabiliteringen på en helt annen måte enn før, det ser jeg som en veldig stor betydning. Jeg har kanskje litt lett for å tenke at det med reproduksjon, det er jo en særlig viktig side effect for mange.
relasjon har en lett for å tenke skal handle om relasjonen til noen andre, men det er jo faktisk ikke sånn. Vi begynner jo med å ha en relasjon til oss selv. Mange lever alene, flere lever alene nå enn før. Så det å ha en god relasjon til seg selv, både på det vanlige planet, men også på dette intime seksuelle planet, er ganske viktig, som kanskje også kan bidra til at man får det bedre også sammen med en partner. Respekt, kanskje det er en selvfølgelig ting, ja. Men jeg har møtt ganske mange pasienter som opplever at det å ikke bli møtt med omsorg, møtt med forståelse, møtt med tålmodighet, at det kan kjennes på som mangel på respekt. Når jeg er i denne situasjonen som jeg er nå, og kjenner at jeg orker A, men ikke B og ikke C, ja vel, hvis jeg ikke blir møtt på det, så kan det føles som for eksempel mangel på respekt. Og så kan det i andre enden være fordi en partner eller omgivelser som vi har snakket om i lunsjen generelt ikke helt forstår på en måte omfanget av alt det som en står i. Så der blir jo igjen kunnskap og fagdager veldig viktig. Men det er noe med å kunne bli møtt på de behovene en har. Og hvis det var A og ikke B, og sånn som vi snakket om med forrett og ikke hovedrett og dessert, så må det være sånn. Men da er det jo også viktig at en kan klare å si det med ord selv. Og der igjen ble jo sånne dager som dette viktig, der en kan gjenkjenne hverandre sine erfaringer, kanskje bli litt tryggere på å si hva det som er mine behov. For det er ikke alltid så lett å gjette. Vi tenker at kanskje noen andre rundt oss, partner, kan gjette hva vi trenger, men det er jo ikke alltid sånn. Så respekt er nok noe som jeg opplever å møte ganske mye av, at en opplever at en skulle blitt møtt på en kanskje litt ja, mer forståelsesfull måte. Som sagt, rehabilitering som en del av seksuell rehabilitering som en veldig vesentlig del av kreftrehabiliteringen, viktig. Og rekreasjon og relaksjon, for å bare ta de litt sammen. Altså det er mye viktig avspenning som også er helse. I det å kunne ha en opplevelse av å få møtt de intime og seksuelle behovene. Og igjen, det er mye mellom null og knull her. Så det er noe med at hvis de behovene her blir møtt på den måten som en selv trenger, så er det mye avspenning å hente, og det vet vi jo har jo gevinst i smertelindring, i trivsel, livskvalitet og så videre. Så på en måte så henger alt dette her sammen. Og så snakket vi også litt om i lunsjen det med at seksualitet kan jo i aller høyeste grad oppleves som et overskuddsfenomen. Og det er det sikkert ikke så mange som er uenige i. Samtidig så er det også noe med at hvis vi da finner måten å gjøre dette på, nye premisser, finner min måte å leve på nå, så er det energi å hente i det. Dette er forskningsbasert kunnskap også, at det er energi å hente i at en kjenner at, ok, nå er det sånn som dette. Men her er det jo mye aksept, og det er jo ikke gjort over natt, og en skal liksom finne litt sitt nye jeg på alle vis. Men der er det også mulighet for å hente energi i at disse behovene blir dekket. Ja. Ok, vi snakket også litt om i lunsjen. Har meg unnskyldt, jeg bare fikk de tingene litt sånn opprett før her nå. Jeg er litt opptatt av at vi har litt lett for å tenke at dette og dette er utfordringer, og det gjenkjennes av alle. Det kan det nok gjøre for veldig mange i en litt felles gruppe, men så er det noe med at det treffer den enkelte ulikt. Det er jeg veldig opptatt av. Så derfor så står det øverst her, seksualitet, personlig, subjektivt skal det være, sammensatt. For det som gjelder Petra og Mari, det behøver ikke være oppleves likt, fordi om det er en lik utfordring. For livet treffer oss der vi er, med de erfaringene vi har med oss, og derfor så kjennes det og oppleves det ulikt. Og det som står under her, det er der en pasient som har uttalt utallige møter med helsevesenet, men aldri en samtale om mitt liv. Dette er ikke skrevet ned for å være på noen måte kritisk til noen kollegaer. Egentlig mer det at vi alle sammen som skal være der for dere, skal tenke på og være bevisste på at alle møter jo sykdommen med det en har med seg i livet. Og det er veldig mye forskjellig.
På mitt kontor og i mine stoler så det veldig mye ulike erfaringer som blir delt. Og det jeg ser mer og mer jo at har man med seg en sårbarhet fra før, og den kan være superstor eller mindre eller akkurat sånn som man for deg. Men når en får en ny krise i livet, så det akkurat som det gjerne har vært et sår der, og så liksom bare skrelles den skorpa av, og så bare popper det opp det som en kanskje trodde at en egentlig hadde bearbeidet. Og dette ikke snakk om å gjøre ting veldig dramatisk, eller masse greier en har med seg som uheldig, men livet noe sånn at vi har med oss de tingene vi har, og ny sykdom og krise kan gjøre at ting blir utfordrende igjen. Så det må vi også ta med inn i dette bildet, tenker jeg, av å møte seksuell helse. Der en fysioterapeut som heter Sigurd Mikkelsen, som har sagt at alle bærer rundt på sår som de verner om. Det synes jeg ganske fint uttrykk da, for vi går alle sammen rundt og klær på oss det vi gjør, men vi har alltid noen plasser, der noe som litt litt ømmere. Og det å kunne liksom emosjonelt og palpere på en måte, det, hvor det punktet kanskje bli litt bevisst på det og kjenne hva det jeg må gjøre da for å ta vare på meg selv på akkurat de områdene der. Ja. Ok, behandlingsbyrde. På engelsk treatment burden. I forskningsverdenen så det nok det begrepet som brukt mer, men jeg synes det også fint å ta med, for det en anerkjennelse av alle disse seineffektene som dukker opp. Og de seksuelle seineffektene, det kan enten være veldig direkte plager, eller det kan være seksuelle seineffekter som kommer som en sånn sekundær effekt, sant? Altså, fatigue jo et supertroll i denne verdenen, sant? Og det gir jo en haug med også seksuelle seineffekter, altså plage. Men det jo fatigen som på en måte kanskje på et vis utgangspunkt for veldig mange, pluss at det henger sammen. Så en kreftdiagnose og påfølgende behandling vil ha store konsekvenser for seksualiteten og sexlivet, både for den som har kreft og en eventuell partner. Og dette ligger på Helse Norge. Så jeg tenker det også et bevis på at man har kommet et stykke lenger med at dette nå ligger ute. Helse Norge den plassen det Dette løftes inn i de verdenene der. Så har vi enda en utfordring med å snakke mer om å ha bedre tilbud, men det en veldig stor endring på dette feltet. Så litt mer konkret da, de ulike seineffektene man kan ha. De kan være veldig fysiske og konkrete, direkte. Sant? En endret kropp, når det kommer til gynkreft, så det veldig spesifikt at kroppen kan være faktisk såpass endret at det utfordrende å kunne gjøre de seksuelle aktiviteterne som en gjorde før. Manglende og redusert fertilitet. Sant? Veldig kroppslikt her oppe først. Dette med vaginal atrofi, altså tørrhet i skjeden. Ulike former for smerte ved samleie. Det kan være akkurat i inngangen, det kan være støtsmerter, det kan være i selve skjeden, altså ulike former for smerte. Lystproblematikk som vi har vært litt grann innom, toucher, som vi snakket litt om i lunsjen, dette med å klare å sant? Det er ikke sikkert hele måltidet frister der og da, men å prøve å sette seg litt til bords allikevel og kjenne at den kan bli sulten fra at den før kanskje har kjent at lysten var der med en gang, det var ikke noe problem, så må man på en måte tilnærme seg på en litt annen måte. Kanskje det ikke desserten man orker, men man orker en aldri så liten forrett, og så kan det være mer enn godt nok, og kanskje det som dekker begrepet seksuell helse, ivaretatt seksuell helse akkurat nå. Redusert følsomhet, det en stor utfordring for veldig mange. Det snakker vi mye om, og der det mange gode hjelpemidler. Skal komme tilbake inn til det. Manglende orgasme, og stor utfordring. Det hadde jeg en pasient, eller et par, snakket vi om i går, som hadde egentlig ganske mange kreative måter de kunne løse det på når de bare fikk snakket om det, og ikke satt og skulte på hverandre eller holdt det for seg selv, så vi var enige om at her det egentlig ganske mange tanker dere har, så det noe med å bare begynne å være litt mer åpen og tørre å være ærlig på behoven den har. Så det disse psykosociale indirekte plagene. Fatigue, kvalme, lekkasjeproblemer,
det kan være ganske trøblete å kjenne at den usikker på kommer det til å lekke. Kanskje har det ikke lekt. Det det mange som sier. Det ikke det at det har lekt noen ganger, men bare tanken på at det kunne skje, skikkelig kjipt. Så det liksom, bekymringen for kan også være en ting. Så det, står det lyst en gang til, og det er jo fordi at lyst er jo ikke bare en ting, det er jo både en fysisk ting, veldig sånn kroppslig fysisk respons, samtidig så det også er en særdeles stor psykologisk faktor, at man kjenner man skulle, burde, alt mulig sånt, som gjør at lysten også holdes tilbake. Og selvfølgelig medisiner som er med å påvirke at hva var det jeg sa? Før så kunne jeg reagere på mannen min som gikk gjennom stua, men nå er det sånn at det, ser, at det akkurat jeg ligger ved siden av ovnen og er en katt som ikke så vidt løfter på hodet engang. Altså, følelsen av at det er liksom ingenting som på en måte gir gjenklang. Så det er klart det er en stor endring for mange. Endret kroppsfølelse, tapsfølelse, sorg, skyld, skam og så videre. Kommunikasjon, disse nederste tingene er jo ganske grunnleggende. Vi var inne på det med respekt, det å møte forståelse, støtte. Men jeg er opptatt av at det handler virkelig ikke bare om å leve med noen, men å starte med seg selv og ha denne forståelsen for seg selv og alle endringene og jobbe med den aksepten av hvordan ting har blitt. Ja, jeg skal ikke kunne snakke mye om dette, men kroppsbildet er jo noe vi ser i speilet, og det er jo ofte blitt, det blir jo ofte endret gjennom behandling, så det er liksom ikke bare et speilbilde som vi tenker endrer oss, ikke er det, men det er jo faktisk sånn, vi har snakket litt om det allerede, at kroppen er plutselig blitt noen år eldre, og det ser vi. Så kroppsbildet er jo noe som mange opplever er endret. Selvbildet, da putter vi liksom til litt mer sånn innhold enn bare det vi ser i speilet. Jeg føler meg faktisk ikke helt sånn som jeg var. Den opplevelsen av å ikke stå i arbeid, for eksempel, som sagt, det er ikke nødvendigvis en veldig seksuell sak, men det å ikke stå i arbeid sånn som før, ikke oppleve at en kan liksom leve det livet en gjorde før, det gjør noe med meg, som gjør noe med selvbildet mitt, og som også da gjør noe med meg som kvinne, i forhold til å føle seg attraktiv, kan være, altså, disse tingene henger sammen. Selvfølelse, da putter en til enda en liten touch av, hvem er det jeg har blitt nå? Verdien min. Og mange opplever at jeg føler meg litt mindre verdt, kanskje mindre verdt å elske, har ikke så mye å by på selv. Så disse tingene spiller inn og gjør at den seksuelle helsen kan bli endret. Men her kan vi jo gjøre aktive ting for å prøve å styrke oss selv for å møte det litt bedre. Jeg har illustrasjonsnavnet nede på alle bildene. Jeg kan si det høyt. Aron sitter bak, og det er veldig, veldig, veldig gøy å jobbe med noen som både kan masse spennende medisinsk, men også er flink kunstner. Identitet og verdi. Dere skjønner hva det går i. Det er på en måte på det nivået der. Fatigue har vi snakket litt om. Jeg vil ha noen minutter ekstra. De andre fikk det, så da får jeg også det. Kanskje hoppe over energien og seksualiteten. For det er noe med denne fatigen, som du sa noe om, Bertine, det med det toleransevinduet. Og det tenker jeg det gjelder på en måte litt i denne sammenhengen også, at satt på spissen så kunne det jo betydde at hvis jeg ville ha seksuell aktivitet som krefte energi, så måtte jeg prioritere ned noe annet. Og ja, kanskje er det så bokstavlig noen ganger at den må prøve å ta inn det også i energibildet sitt. Eller så handler det jo også om å få ned lister. For enten så ligger jo lister så høyt at vi ikke helt når opp, enten det gjelder de andre tingene som Bertine kan mye om, eller det handler om å nå opp dit som en tenkte at en skulle prestere og være også seksuelt. Og får en på en måte ned lister til å på en måte ha haket over, og dette er godt nok, dette kan være fint nå, så tror jeg der er det på en måte der lager vi oss et handlingsrom som kan gjøre at nye ting kan oppleves godt nok og ok. Det er i alle fall min erfaring at når vi snakker om dette, så det er akkurat som du kan se i rommet noen ganger at lister legges litt ned, og så kjenner man at ok, men da kan jeg kanskje klare det likevel. Etter behandling merker jeg ulike endringer. Behovet for nærhet er blitt større. Det å få bekreftelse betyr mye mer enn før. Jeg er mer trøtt, og når kvelden kommer, så har jeg ikke energi til annet enn å sove. Da er det mange som sier selv at ja, men da må vi jo faktisk snu litt på aktivitetskalenderen. Kanskje vi må rett og slett
prioriterer å ha sex på morgenen. Vi må, noen sier de setter på klokka på natt. Og der er noen kreative løsninger på hvordan en kan gjøre det. Hvis en ser for seg at det må være når en har lagt seg på kvelden og er sliten, at det er det eneste handlingsrommet, så kan det bli litt smalt. Eller at bare det å være tydelig på at jeg orker ikke hele pakken, men jeg kjenner at jeg trenger masse omsorg og kroppskontakt. Og der, folkens, er vi nok så like som mennesker. Det menneskelige i dette, det er rett og slett først og fremst på en måte bli bekreftet, kroppskontakt, det intime. Og så er det på en måte noe med neste, skal vi se om jeg har den, vil jeg ha. Sånn som noen sier, pynten er pynten, den er superbra. Men alle de lager som er mellom her på denne kake, av trygghet, av respekt, av forståelse, omsorg, sant? Pakka inn med intimitet, kroppskontakt, det er det som er det aller, aller viktigste for veldig mange. Og så fungerer det fint på toppen med pynten de gangene det gjør det. Men det trenger ikke være sånn alltid. Du kan ha en god seksuell helse med å oppleve at jeg finner ut av det nede i kaka her, at her, det er der jeg vil være nå. Sånn at en slipper disse forventningene, følelser av at en skal prestere, ha dårlig samvittighet. Altså, det er ikke noe boost på seksuallivet. Hopper litt tilbake. For dette må jeg ha med. Nå har jeg Aron her også, så han kan snakke med dere i pausen om det han kan aller mest om, nemlig hjelpemidler. Vi har to leverandører i Norge av hjelpemidler, og Kvintett er den ene med de aller, aller fleste. Og sånn som det er i Norge, som er veldig, veldig bra. Nå vet jeg at Aron lurer akkurat på hvilke ord jeg sier også. Så jeg spør han etterpå om det var gode nok ord. Men alle som på grunn av sykdom eller skade trenger hjelpemidler for å forbedre seksuallivet, har rett til å få dekket dette kostnadsfritt gjennom en særdeles flott ordning i Norge. En egen NAV-ordning. Så hjelpemidler for seksuallivet, det er akkurat det det er. Det er hjelpemidler, for har en blitt fratatt noe så vesentlig som seksuallivet, som påvirker livskvaliteten så mye, så er det bare rett og rimelig at det er hjelpemidler på det feltet også. Og mange kan kjenne på at det er leketøy, sexleketøy, Aron har lekt med masse ord på det, hva er det som er det som treffer folk. Men jeg tenker, det at vi ikke får noen sånne negative tanker rundt at det er noe jeg trenger eller må ha, eller heller se på det som virkelig hjelpemidler. Det finnes det på andre felt, og det finnes det også i denne bransjen her, i denne verdenen. Her er det noen. Flere ligger nede på bordet, så dere kan se på. Det som er det viktige med, for eksempel, det er noen som er litt vanligere å bestille enn andre. Det er vibratorer, det er dilatatorer, så er det for menn og pumper, men de skal vi ikke snakke så mye om nå. Men det er forskningsbasert at vibrering er veldig vesentlig for vevet i forhold til nedsatt følsomhet, i forhold til smerter, andre plager, så kan vibrering for eksempel være et godt hjelpemiddel for å få oksygenert vevet og øke muligheten til å kunne nyte. Og viktig i rehabiliteringen. Jeg sier ikke så mye om dette nå, for nå har vi bordet her nede, dere kan kikke på det i pausen. Den hopper jeg over. Den sier jeg ikke så mye om, men dette er et produkt vi har, for nå snakker vi litt om at det å snakke om det kan også være vanskelig. Så det å også ha et hjelpemiddel for å kunne få en samtale om dette, det tenker jeg også er en vesentlig inngang til å øke hjelpen. Ja, helt til slutt. Viktig å fokusere på, altså justere forventningene, ikke ha for høye forventninger, denne listen. Viktig å legge vekt på ikke krevende intimitet, men det som gjør godt, rett og slett. Seksualitet, det handler om nytelse, så disse tingene som sto om prestasjon og samvittighet, hvis det er det er veldig mye styrt av, så blir det lite nytelse. Redusere stressen har, vise at den vil hverandre vel, tålmodighet, og søke hjelp hvis den har behov. Og finn en seksolog, der ligger der en god del folk som man kan finne om man ønsker det. Ja. Disse brosjyrene står nede på standen, sier ikke så veldig mye om de. Så da tror jeg at jeg hopper. Du skal få slippe å gå ned riktig ennå. For vi har tenkt å legge inn en liten post til, som vi har snakket om. Litt applaus så langt. Ja.
Og jeg er sikker på at det noen spørsmål også, så vi må liksom dra litt inn i pausen her. Men Tone, du som leder i lokallaget vårt her, du har jo på en måte vært ganske åpen også om seksuallivet ditt, skulle jeg si. Kanskje ikke så detaljert som jeg uttrykte meg nå, men at det har gitt noen utfordringer for deg. Så jeg har lyst til at vi liksom, før vi tar liksom en sånn spørrerunde og sånt på slutten her, at du skal få lov til å dele litt med oss. Takk for det. Jeg snakker mye og snakker høyt. Det var vel det jeg fikk utdelt gratis. Og så tenker jeg at da får det med hver min fordel når jeg møter kreft i underliv. Jeg blir jo da operert midt i seksualiteten på vulva. Det som vi kan se. Det som vi ser i speil. Jeg visste min normal, for jeg hadde sitt i speil, og jeg visste at nå var det masse unormalt. Det var ikke sånn det skulle være. Så har jeg jo fleipet med at jeg har lagt igjen en bit av meg selv på hvert legekontor. Jeg er såpass operert og såpass biopsert, altså prøvetagning, at jeg er omstrukturert. De lurte på hva som feilte meg, så fant de ut hva som feilte meg, og så prøver vi å holde det under progresjon til at det blir igjen. Så jeg er jo versjon, jeg vet ikke. En eller annen versjon av mitt underliv har jeg fått nå. Jeg ble jo syk midt i seksuallivet, fordi jeg har jo en samboer, og hadde ett barn, og var så bestemt på å få barn nummer to. Da er det jo litt greit å ha sex. Jeg synes også det var fint å ha sex, og jeg likte sex. Og jeg synes også jeg vil ha det fint med min kropp. Men så stopper det. Fordi jeg blir klippt, jeg blir limt, jeg blir omkalfratrert, og arkitekturen min forsvinner. Hvor skal jeg gå? Rare meg alene. Ingen er som meg, tror jeg. Men så tenker jeg, jeg nekter å sitte hjemme og ha det vondt. Så jeg spør jo da om å få smertelindring, sånn at jeg kan gå. Friksjon var ikke noe bra, og da er det både gåing, sykling, svømming, bukser, underbukser, og så videre. Toalett, sitting på jobb. Alt ble styr. Det fikk jeg hjelp til. Så kom jeg på 2 år ut i at jeg gikk an å sove også, så da fikk jeg litt hjelp der. Men jeg lurte på, hvem skal jeg snakke med? Og da gikk jeg vidt ut. Google har ganske mange svar, for jeg fikk ikke så mange svar. Jeg kom til Kreftomsorg Rogaland og sa, skal jeg være her? Ja, det skal du. Nå kom hun. Så satte jeg seg ned 2 stykker, så lurte de på om jeg skulle til psykolog eller seksolog. Så var jeg der og tømte ut masse rariteter som jeg egentlig bare har sagt der. Men det gjorde så godt å snakke helt fra levra underlivet og dure på å få det ut. Så møter jeg leger som hører meg, som hjelper meg gjennom alle mine ting, for jeg nekter å innfinne meg at sånn skal det være. Så jeg synes jo alle burde få gynekolog, psykolog, seksolog og dermatolog. Og så finner jeg Kvintett og skriver til de. Alt er drit. Har dere noe? Så fikk jeg noe. Det også var drit. Så sa jeg det. Dette fungerer ikke for meg. Så var det 2 stykker som tok kontakt med meg. De var interessert i meg og ville hjelpe meg. Der har jeg et ledd, for jeg spurte om noe. Så kreftomsorg, Kvintett, det er mange forskjellige som vil hjelpe deg til å ha det bedre med deg selv. For jeg nekter å innfinne meg med at sånn skal det være. Og du nevner det. Det er nesten det viktigste du nevner. Friksjon og vibrasjon. Jeg opererer. Jeg må ha blodomløp til dette her, for at jeg skal fungere. Og når jeg da ikke kan ha friksjon, så er jo vibrasjon fantastisk. Det gjør jo jobben uten at jeg gjør noe. Putter batteri, blader på, og så ferdig snakker, så er det gjort. For det faktisk du ikke finner, det finnes der, hvis det da ikke er operert bort. For eksempel klitoris, og for mye nerver og for mye ting operert, så er det jo ting inni deg, som sitter i hodet, som du ikke får til. Fordi du har vondt i hånden, du er sliten, du er trøtt, men du får det til med elektriske hjelpemidler, med kremer, med samtaler, med folk som vil deg vel. Og så lærer du din nye hverdag, og så får du det litt mer sånn du vil ha det. Du snakket litt om når det passer. Det passer ikke, tenker jeg. Det gjør jo ikke det. Jeg har 2 barn og jobber. Klipp og lime frem og tilbake. Det passer aldri. Men så tenker jeg, jeg har en fin mann hjemme. Og han vet jo jeg snakker høyt og mye. Jeg har like dårlig humor som meg. Så da er det sånn, nå må du dusje. Det er forspill.
Da må han bare gønne på hvis han klarer det. Da er meningen om at da passer det deg. Jeg er enig med meg selv at det passer meg. Sargen er veldig fin som er med på det jeg vil. Og så har jeg mine triks på å ha det godt med meg selv. Smarte ting i toalettveska, rutiner på toalettet, nye bukser, andre ting jeg trenger, naturlige ting. Jeg har fått så mye hjelp og funnet så mye smart at jeg tenker det ikke er flaut å dele alt. Så derfor så går jeg vidt og bredt og kan gå i dybden med alt mulig rart. Men vi hadde ganske festlige samtaler på noen møter. Hvis du tør å spørre spørsmål, så skal du få svar. Jeg kommer sjelden, for det kan være greit å høre hvor dumt og hvor teit det har vært, og at det blir lettere for deg hvis noen tør å si hvor du kan finne hjelp. Det var 3 minutter, var det ikke det? Jeg synes det er, jeg er fint å på en måte få en sånn et brukerperspektiv inn i en sånn dialog også. Og selv om jeg er litt på overtid nå, så synes jeg vi skal åpne for en kommentar eller to. Hvis det er noen som har noe. Vit din normal og si fra om det som ikke er normalt. Det er det viktigste. Kjenn etter. Jeg har lyst til å si for de som plager med fatig, så kan jo det å skjønne at det er veldig vanskelig for mange å oppta sexliv etter en gynkreftdiagnose. Men det som skjer med kroppen når du har seksuelt samkvem, det er jo at du produserer enkelte hormoner som faktisk gir deg energi. Oksytocin blant annet, som gjør at fatigen kan virker som en distant fiende. Plutselig er den borte. Så det, det er mange ting man kan gjøre for å bekjempe fatig. Og, det å oppta og prøve, tenker jeg. Og sant, seksologer finnes over det hele landet. Og det er lett å få seg henvisning, og det er utrolig, det å ha en sånn samtale med en seksolog, sant? Det er ikke bare snakk om sex, det er snakk om hva slags forhold du har til kroppen din, tørre kanskje å pushe litt, grenser og sånn, tvinge deg selv til å kanskje hoppe på hesten, som det heter. Så det kan anbefales. Ja. Hva tenker du om det du hører her? Ja, jeg tenker mye, men jeg tenker blant annet at det som er veldig fint med å få liksom brukerperspektiver, det er jo på en måte å få deres stemme, for det er erfaringsmessig så sitter der like mange ulike erfaringer i en sal som der er hoder på en måte, så alle sitter liksom og opplever og hører ting på sin måte, det treffer ditt liv der du er da. Men det at det kommer noen stemmer frem, det betyr ikke at det er gjenkjennelig for alle, men det tror jeg gjør at det er flere som kan kjenne at ok, det er lov å ha det sånn som jeg er ikke alene, jeg er ikke rar, jeg er ikke, sant, jeg er ikke feil. Så det er med på å åpne for en større normal. Og det er generelt det vi vil gjerne der nå i samfunnet, at en større og bredere normal er bra. Så tror jeg bare lyst til å nevne den som jeg hoppet litt fort forbi, for meg, hva er det seksuell helsehjelp kan være? Det er absolutt ikke bare på mitt kontor eller andre kollegers kontor. Det med informasjon av kollegaer på sykehuset. Bertine nikker, sant? Hun kan touche bort de ting når hun snakker om sine ting, som også er seksuell helsehjelp, sant? At det inkluderes i grupper, i kurs, på rehabiliteringsopphold, at vi kartlegger bredt, at vi trekker inn den seksuelle helse også når vi snakker om ja, barnevakt, holdt det på seg, for det handler litt om hva vi vil ha barnevakt til, eller annet. Veiledning, rådgivning, henvisning til annen instans hvis det trengs, hjelpemidler, medisiner. Altså det er veldig mye som kan være god seksuell helsehjelp. Det er ikke bare den ene rådgivende samtalen, det er summen av mange ting da. Så, og det er våres ansvar som helsepersonell å bringe dette til torgs, og har dere ikke opplevd at det skjer, så bruk munn og mæle som Tone blant annet representerer, og be om det dere har rett på å lure på. Siste ord til deg, Siri. Ja, takk. Jeg vet ikke om jeg har noe lyd. Jo. Har lyd. Nei, jeg vil bare si takk til Tone for at du deler. Og jeg tenker at
det at Tone gjør nå, det tror jeg faktisk er året for alle å gjøre, å dele med noen, å ha noen å snakke med. For jeg synes jo det burde vært obligatorisk at den dagen du blir skrevet fra sykehuset og har fått skikkelig behandling, da, så burde det vært obligatorisk med en samtale sammen med partner. Ha litt nærmere. Sånn. Jeg husker selv når jeg var på St. Olav, så var ferdig operert. Da kom hun, den absolutt eldste sykepleieren, på avdelingen og sa, nå skal vi snakke sammen, men du må ha med deg mannen din. Ja, og når han kom da, så hadde vi en samtale, og det var veldig ålreit. Og hun var den eneste som gjorde det, tror jeg. Så vet alle som fikk den samtalen. Og jeg har jo hørt det, jeg tror ikke at alle får en sånn samtale når de er ferdigbehandlet. Men da er det å kanskje ta sånne prater i det her lokallaget og så videre. Men også finne seg en som en kan snakke med. En fortrolig venn. Ja, og dere har jo virkelig denne gode hjemmesiden igjen, så bare ros til den, og at det er både den ene og andre fagpersonen der en kan ta kontakt med. Stille spørsmål til Trude. Gode svar. Vi har en side på nettsiden vår, hvor du kan spørre seksologen. Samme som vi har også en tjeneste som heter Spør gynekologen. Og på Spør seksologen så har vi jo hatt en veldig dyktig en, som dessverre ikke er med oss lenger, Gunnhild Næss, som har besvart den tjenesten, men nå har den også tatt over fra en annen rogalending, Trude Langhammer, som er også seksolog på sykehuset her i Stavanger. Tusen takk skal dere ha. Skal få en liten hilsen. Tusen takk. Så god.